I dag det siste sending, og det tror jeg alle synes litt sånn trist. Til og med Morten kommer til meg I dag og sa sånn... Jeg blitt skikkelig glad I deg, Henriette, og kommer til å savne deg masse I sommer, og jeg pleier ikke å grine, så lata jeg som jeg greier noe her, da. Hun ble veldig glad, da. Men det jo bare sommerferien, da. Og så det tilbake til fellesskapsfølelsen og samholdet. Skal ikke bli noe særlig digg å bare bli kvitt den der selvopptatte kakken? Gjengen fra Nydalen og bare sette opp mitt eget sommershow og bare... Og så har jeg avtalt med Elsa at hun skal komme på hytta og besøke meg og familien I løpet av sommerferien. Hva vil gjøre som jeg pleier da? Ljuge for meg noen omgangssyke eller dødsfall I familien? Det jo kanskje en av oss som har tatt sommerferien litt for tidlig bare. Nå det sommer, jeg knepper skjorteknappen opp, dette litt... Jeg kommer til å savne dere seier der hjemme, så dere får ha en riktig god sommer. Og husk... Som Morten Ramm pleier å si. Oh,